Og nå skal vi få opp Michael Curtis fra Loopfront. Og det har jo allerede vært omtalt en rekke ganger i dag. Det som var litt gøy for meg personlig når jeg gikk gjennom programmet i dag, var at jeg så at veldig mange av innlederne her møtte jeg for første gang på Danskebåten i 2019, og Michael var en av de. Det var riktig nok på en studietur for sirkulære bygg til København. Men det var veldig hyggelig å se deg en her også, så velkommen opp. Takk, takk. Ja, tusen takk for muligheten å være her i dag. Det er veldig fint å komme og fortelle om Loopfront, og hva vi jobber med, og hva jobber våre kunder med for å kunne bli mer sirkulær. Og som sagt så er Loopfront en plattform for å hjelpe våre kunder å redusere avfall. For det er akkurat det circular economy er for oss. Og bare sette deg litt i perspektiv. Vi har hvert år 20.000 bygg som rives. Og akkurat i løpet av laserens sliden her, så er det enda en tonn av avfall som er blitt generert. Så det er et stort problem å redusere avfall fra disse byggene. Og litt om Loopfront, veldig raskt overblikk. Vi først og fremst prøver å hjelpe kunder å redusere avfall. Men vi prøver samtidig å hjelpe våre kunder å bygge opp sin kompetanse. Vi startet i 2018. Nå er vi et lite team på 24, og så har vi kunder i dag både i Norge, Sverige og Tyskland, fordi dette problemet er ikke bare i Norge, det er i alle land. Sant? Og i forhold til de avtaler vi har nå, så er vi da i gang med å kartlegge, eller unnskyld, få lagt inn 3000 bygg i plattformen. Det betyr ca. 5 millioner kvadratmeter, men det som er viktigst for oss, det er å heve kompetansen i bransjen. Når vi ser på at det rives 7000 bygg hvert år, så har vi bare, kanskje det deler i dette rommet her i dag, som er disse eksperter, og vi har ikke nok av de. Så vi ønsker å få flere opp til å vite mer om hvordan å jobbe med circular economy. Vi har til og med klart å kartlegge så langt i de 4 år, nesten 250 000 materialer, som er nå inne i plattformen og gjenbrukes av kundene våre. Det viktigste her er at alle materialer som legges inn av våre kunder, de er gratis. Så hver kunde, deres organisasjon, som har oversikt over alle de råvarene, det er veldig viktig å få frem at hvem som helst kan gå inn fra den organisasjonen og booke materialer. Det er viktig å redusere barrierene her. Og det er akkurat den problemstillingen her til høyre som vi jobber med. For dette her er en tapt mulighet forretningsmessig. Det er masse materialer som har restverdi som bare går til avfallet. Og hvem er på en måte de kunder som vi prøver å hjelpe å redusere avfallet? Her gir vi bare en eksempel på en real estate owner. Det er flere av dere her i dag. Men realiteten er at våre kunder de har begrenset budsjetter. Og samtidig så har de veldig begrenset kapasitet i forhold til hva de kunne gjøre. Så det tar tid å omstille oss og organisasjoner, og vi må leve i den hverdagen som er i dag, at det er budsjetter, det er begrenset kapasitet, og vi må tilpasse oss for å fasilitere det. Men samtidig så ser vi at våre kunder også trenger å endre sin praksis og oppnå disse målene, redusere avfall, holde våre bygg vedlikeholdt. Også må det være innovasjon i tillegg for å få dette her til. Og alt dette skal oppnås innen budsjett og med tilgjengelig kapasitet. Og enda mer viktig i vår discovery period, når vi begynte å utvikle plattformen, hvor måtte vi bare undersøke hvem egentlig er det som har ansvar for å få til å holde våre bygg på en måte our existing buildings in play. Og det er rett og slett vår circular champions. Det er de som er inne i organisasjoner som har ansvar, som brenner og får dette her til. Og det er de som på en måte er ofte veldig inngangen når vi møter våre kunder. Hvem er det i organisasjonen som virkelig ønsker å få dette her til? Hvordan kan vi støtte opp den personen? Og så har vi en kunde som har sagt til oss at de var så gira til å unngå at de skulle kaste toaletter. De valgte å ta de brukte toaletter hjem og lage det i stua. For så gire å få dette her til. De vil unngå at det blir kastet. Så Loopfront, hva gjør Loopfront? Vi har et kartleggingsverktøy som muliggjør at man kan få oversikt over materialene. Og så snart materialene er lagt inn i plattformen,
så gjør vi det tilgjengelig, som sagt, inn I organisasjonen. Og da kommer vår Circular Champions også inn ved å tilgjengeliggjøre disse materialer og samtidig booke de. Så har vi en eksempel her, det en ventilasjonsaggregat. Og vi har bare en eksempel hvor en skole skulle rives. Og skulle rives om 6 måneder. Og så sa kunden at en annen skole, ventilasjonsaggregaten, den gikk helt I stykket. Og jeg ikke ekspert på dette med ventilasjonsaggregater, men de koster penger. De koster 500 000 opp til 1 million. Og de hadde ikke budsjett til å kjøpe en ny ventilasjonsaggregat. De hadde budsjett, men det de hadde I budsjettet var for et veldig dårlig kvalitet. Men heldigvis så gikk de inn og søkt, og så fant de en brukt ventilasjonsaggregat, det fra 2016. Men det var faktisk I god stand. Minor reparations spart 500 000 kroner. Og det akkurat det vi ønsker å få til, hjelpe å holde vår eksisterende bygg in play. Automatisert, så når du legger inn en booking på et material, så automatiserer vi nå ordersystemet. Så når du booker material, så opprettes en order. Og den order da kan deles med logistikkselskap, for eksempel. Eller de som skal jobbe med å frakte og levere disse, komme og hente og levere disse materialer. Så det veldig enkelt å ha oversikt over alle de ordene som plasseres. Og til sist så kan man da dokumentere, det det viktigste, hva har vi faktisk spart? Og det nøkkelparameter her, det økonomi, men det også avfall og CO2. Og det viktig å fange opp. Så I løpet av et år så har vi en kunde faktisk som sparer en veldig fin rundtall, cirka 1 million kroner I måneden. De siste 12 måneder de brukte plattformen. Og det veldig god, veldig bra å se at det flere her som jobber med dette her, for det viser seg at det faktisk kan være lønnsomt å jobbe med dette her. Og det målet vårt å hjelpe den kunden å onboarde ytterligere 2000 bygg og få opp besparelser til forhåpentligvis 10 millioner I måneden. Og så det en annen perspektiv igjen fra eiendomsperspektiv. Hva levebrød til eiendom, real estate owners? Det faktisk å levere gode lokaler ut I markedet. Og det var nevnt tidligere, og hvilken løsning kan man tilby for at man attraktiv også som en utleier. Og vi har begynt å hjelpe privat eiendomsaktører også med å kunne tilby bedre løsninger for de som skal leie hos disse lokaler. For eksempel å ha mulighet til å velge brukt fremfor nytt. Men alt dette her reduserer kostnadene for leietakerne, og så gjør utleier enda mer attraktiv. Så det var litt om Loopfront. Hvis du ønsker å lære mer om oss, du må gjerne ta kontakt. Takk for meg. Jeg blir stående litt. Ja, tusen takk, Michael. Det veldig gøy. Dere var jo en av, selv om dere ikke har holdt på så lenge, så var dere jo tidlig I norsk sammenheng med å utvikle dette verktøyet. Ja, 4 studenter I 2017-18. Ja. Og nå dere I utlandet og alt. Jeg har en kommentar, og den egentlig ikke bare knyttet til Loopfront, den kunne gått til flere her, men det en som kommenterer her at alle plattformene, det høres liksom ut som at vi starter fra null i Norge, og utvikler alle plattformene. Det ikke liksom noe, du har jo til og med utenlands bakgrunn, finnes det ikke noe der ute som vi kunne tatt hit I stedet for? Ja, altså man kunne hente erfaringer. Absolutt. Bli inspirert, kan du si. Men det ikke noen ferdige verktøy der ikke ute? Ikke ferdige, nei. Det finnes markedsplasser, for når vi startet, så gjorde vi en slags analyse til markedet. Og det som vi fant at det veldig ofte eksterne markedsplasser. Men når vi analyserte dem, så fant vi ut at de hadde ikke nok transaksjon eller nok volym. Og fra en investorperspektiv så var det ikke interessant. Så vi ønsker at dette skal bli stort, og da blir vi avhengig fort av investorkapital. Og da må du finne en annen strategi. Og den strategien som vi synes det var viktig først, å bare hjelpe eiendomsaktører for å rydde sitt hus internt, oppnå de målene de har, få bare oversikt. Og når du først har den data, som da kan senere gå ut til en markedsplass, da blir det enda lettere å få til de transaksjoner. Så vi prøvde å starte på en måte internt før vi gikk eksternt. Fint. Tusen takk. Ja, ok. Takk skal du ha.